bra. Til Adresse Wien. Dette her er jo den beste vårtradisjonen vi har, å gå gjennom og bedømme låtene som skal kjempe om seier i Eurovision Song Contest. Og i kveld skal 7 nye bidrag få norsk tilbakemelding av denne gjengen her. Vi har med oss Kevin, Ingeborg og gjesten fra program 2 som bare har blitt sittende, Olav. Og så, og ikke minst tilbake i panelet, politiker og nestleder i Høyre, Henrik Asheim. Hvordan er det å sitte her igjen? Det er veldig deilig, for jeg har jo fått være med før, og så har jeg sittet hjemme noen sesonger nå og sett på, og da har jeg følt meg utenfor, rett og slett. Så det å få lov å komme og slenge, tilbakemeldinger da. Ja, for vi gikk jo litt yngre og tok Ola Svenneby et år. Synes du det gikk fint? Nå er det jeg som er her igjen. Ja, nå er du tilbake, og det er vi så glad for. Hvor god er du på å spotte vinneren? Jeg vil si jeg er ganske god på å spotte noen av de som kommer til å vinne. Jeg har bommet skikkelig på gåte da Norge hadde den. Den trodde jeg kom til å gjøre kjempebra. Gjorde det kjempedårlig. Og så trodde jeg i fjor faktisk at Sverige skulle vinne. Med bare badstue. Men det gjorde det ikke. Nei. Men ikke snakk så mye om det da. Er det noen... Jeg vil få bare litt tilbake. Er det noen der du synes det var ekstra hyggelig å se igjen, eller? Jeg synes jo kanskje det var fint å se deg igjen, Kevin. Og vet du hva? Da er vi der vi skal være. Men vi skal gjøre vårt beste på å fokusere på musikken, som vi alltid gjør her i Adresse. Dere skal jo evaluere årets låter, men dere skal ikke gjøre det alene, for vi slipper også til seerne i Folkejuryen, en gjeng som har meldt seg til tjeneste. Og i kveld så har vi med oss en svenske, for det må til. Niklas på 54 år, bosatt i Oslo, og jobber som leder i Apollo, i deilig rosa. Ja, takker. Og så blinkende Henrikke har vi også med oss, 31 år og fysioterapeut fra Bergen. Velkommen. Og så Mathias, eller Mattias som dere sier på Lom, 23 år og studerer eiendomsmegling på Rena. Velkommen til deg også, Mattias. Og selvfølgelig alltid på plass leder for Folkejuryen og Eurovision-anmelder på NRK.no, Jim! Vi kan begynne med deg, Mattias. Denne fascinasjonen for Eurovision, hvem er det du deler den med? Det er ikke så mange egentlig. Jeg holder mest innen 4 vegger med familien min og med mor mi. Så vennene dine og sånn er ikke klar over at du er såpass interessert? Det er ikke så mange. Først må jeg dele litt mer etter jeg er ferdig med innspillingen her. Ja, for du har ikke sagt til så mange at du er her? Nei. Jeg elsker det. Og Henrikke, hva slags bidrag er det du vanligvis faller for? Hva er det du ser etter? Nei, for min del gjelder det jo litt om show og altså selvfølgelig lyssetting og sånt, synes jeg kan være litt kult med pyro og sånn, men det aller viktigste er jo en kul koreografi og bra vokal. Ja. Er det noen sjangre du ikke liker i denne konkurransen, som du har litt problemer med? Rock kan være litt sånn bob-bob. Ja. Hva sier du, Niklas? Er du rockegutt, eller hva er det ved denne konkurransen her du faller for? Nej, jag är ju svensk då. Så jag tror ju att Sverige ska vinna varenda gång. Nämligen. Och det gör det ju ganska ofta också. Ja, nästan. Men du spelar ju också valthorn selv i Oppsal, Janitsjar. Ja. Är du sån som får dratt igång någon Eurovision-slagare där? Ja då, vi spelar lite Eurovision i Uppsala, Janitsjar, ja. Det gör vi. Så ja då, det är ju massa fina hornstämmor i schlagermusik. Det bästa är Après toi 1972 med hon Vicky Landro. Den valthorn-intro där. Det är det valthorn. Det är det valthorn. Ja. Jag hoppas att du finner någon valthorn-favoriter ikväll, Niklas. För här ser vi en oversikt över vilka land vi ska gjennom i løpet av kvällen. Belgia, Litauen, Schweiz, Georgia, Ukraina, Danmark och Malta. Da setter vi i gang øverst på lista med Belgia. Og de har jo ikke kvalifisert seg til finale de 2 siste årene, så litt press er det jo på artisten Hesyla. Og låten hun skal overbevise Europa med, den heter
Dancing on the Ice. Og jeg synes personlig at det høres ut som hun sier Dancing on the Ice, altså danser på øynene, og det kan jo fort bli smertefulle greier. Men det er altså isdansen som skal løftes frem, og den skal jo oppmuntre oss da, til å ta sjanser i livet, selv om isen under oss er skjør. Her er Belgia. I got that summer on my skin. It burns, it lives, it burns within. That wheel is hot and I'm driving. Rains are gone, but I'm sinking. I'm gonna burst, I'm gonna scream. I want love, but I'm not loyal. Call me queen, though I'm not royal. Won't you go? What if I'm all alone? I keep dancing on the ice where everything dies, frozen to the bone. I keep dancing on the ice 'cause I feel alive. I'm satisfied. Keep dancing on the ice. Keep dancing on the Keep dancing on the ice. Ja, det var Dancing on the Ice fra Belgia. Er det nå vi skal si for en start fra Belgia, Kevin? Ja. Ja. På noen områder, eller i noen partier, liker jeg låta veldig godt. Jeg synes det er veldig fengende når hun ikke synger. Altså, den instrumentaldelen med dunk, dunk, dunk. Da føler jeg at jeg vil opp og danse, og så kommer noen rare versene holder ikke. Og også det der Call me queen. Altså det er, og så synes jeg det er forstyrrende også. Jeg tror det som har skjedd her er at de har sittet på idérommet, og så er det noen som har skrevet en tekst. Så bare sånn, the catchphrase I want to be here is dancing on the ice. Ja, for det høres feil ut. Det høres feil ut. Det høres ut som det er direkte oversatt. Hvis du skjønner, should we tomorrow go dancing on the ice? Det høres feil ut. Ice skating trip. Men prøv å si det på flamsk da. Ja, det er det. Helt riktig. Da setter den jo med en gang. Men, altså, dette her er den ene låta. Det er alltid en låt hvert eneste år der jeg sitter i sofaen og så bare merker jeg at liksom rumpa mi begynner å bevege seg mer og mer. Dette liker jeg, og så ser jeg rundt meg, og alle sitter stille. Og da sitter jeg også stille. Og så blir jeg litt flau over at jeg liker den. Ja. Men der du sa det der hører jeg bare Justin Timberlake med Dirty babe, I see you shake us baby. Og så kommer den der Stroma-greiene. Og hvis det blir mye sånn her ding-ding-ding-dansing, da kommer jeg til å like det veldig godt. Og det så de må gjøre mer av det på scenene? Sånn dans. Det er veldig deilig når rumpa tar ansvar. Altså, du ikke klarer å stoppe det, liksom. Det betyr jo noe. Og det er jo en stund siden de har sendt en jente, og jeg tenker det er en god idé. Fordi jeg synes de har vært bleike noen år. Jeg håper og tror at den her tar seg til finalen, fordi hvis dette her funker på en scene, så er det er litt sånn suggerende, det som skjer i bunnen der hele tiden. Men hun må synge bra, altså. Men jeg tror rumpa kommer til å ta ansvar i mange hjem over hele Europa. Fra øst til vest så går det rumpeballer. På rumpeansvaret der, Henrik? Dette synes jeg ikke er så verst. Nei, det må jeg rett og slett si. Det virker som du ikke er glad over å kunne si det. Ja, fordi jeg var veldig negativ da jeg satte det på, og så tenkte jeg, vet du hva, det er ikke så verst. Men man må bare ikke bry seg om teksten, for teksten er absurd. Og det er, liksom, det er et poeng der sånn, ice cream melting on my blue jeans. Har du fått drypp
Altså, dette jo bare ord satt etter hverandre. Det gir jo ingen mening. Det jo ikke et godt bilde på noe engang. Dette her jo et vanlig fenomen i Nord-Belgia, at iskremmen smelter på Kanskje det sikkert et belgisk ordtak. Pass så isen ikke smelter på de blå jeansa. Men vi kan ikke slakte et bidrag og trekke det veldig hardt for rar tekst, for tenk deg så mye rart vi har sendt, og som andre har sendt. Ja, det snålt at de sier disse tingene, men vi kan ikke straffe de for hardt for det, synes jeg. Men vi trenger ikke å straffe, vi kan belønne med poeng. Da kan du vinne, Ingeborg. Jeg starter med en frisk 7 i kveld. Ja, bra. 6, sier jeg. Et dårlig vers tar det ned, så 8. Oi. Ja. 5. Ja. Det var veldig tilfeldig, men også gjennomtenkt. Tilfeldig, men gjennomtenkt. Vi slipper til flere stemmer. Vi kan høre om de like tekstforvirret borte i folkejuryen. Niklas, falt dette i smak for din del? Ja da. Herregud, säger jag. Alltså, nu detta ett familjeprogram. Ja. Men jag tänker lite så här, detta gay-club-musik. Vi känner ju bevegelserna. Ja. Ikke sant? Det här känner du igen, Kevin. Jeg har alt for mye klasse til å ha vært på et sånt sted. Men det här bra elektronika. Det här jättebra. Och det alltså, lite subjektivt. Alltså, det är sexigt på något sätt. Det tycker jag att det är. Det är en 10. Wow! Kjempestart. Henrikke, var dette show nok for deg? Ja, altså, I utgangspunktet så tenkte jeg første øyekast at jeg tenkte wow, kult, ja. Kul koreografi i starten der, og hun på en måte en delaktig del av det. Det ikke bare sånn hun står på pynt. Og så det et eller annet som bare detter litt i hop. Jeg vet ikke, jeg synes det blir litt kjedelig, litt repetitivt. Kanskje det har noe med tekst å gjøre, jeg vet ikke. Men ikke helt. Ja, nei, det var det på en 4, ja. Og så Mathias, falt dette i smaken for din del? Ja, jeg tykker den fenger, men jeg ikke helt på Niklas nivåer. Men første gang jeg hørte den, så tenkte jeg at dette en radiolåt jeg har hørt i mange år, så ja. 8. Ja, og så Jim helt til slutt. Skal du sette punktum for Belgias del? Ja, det ble et fint punktum, tror jeg. Jeg litt enig med Niklas. Jeg får litt den samme viben, så kanskje vi har vært på samme ferie. Nei, jeg vet ikke. Det kan godt være. Det et annet program. Ja. Men jeg synes den velprodusert, og det skal belønnes. Jeg synes ikke vokalen så gæren. Jeg gleder meg til å se denne på scenen. Tror dette kan bli ganske episk i Wien. Den får 8 sterke poeng. Ja. Og ikke så gæren vokal. Det gode tilbakemeldinger herfra. Da ender Belgia opp med 56 poeng fra oss. Nå blir det ekstra spennende for alle som kommer fra Litauen, for nå skal vi til Litauen. Og hvordan skal det gå med den i år? Det jo sant. Mulig vi ser en tendens allerede i kveld, etter at sølvmannen fra Vilnius har fremført sin dramatiske sang. Eller Leon Cheka, som artistnavnet. Han har malt i sølv, og det ikke for gøy, men for å understreke teksten, for her handler det nemlig om AI. En trend som han mener at vi bør passe oss litt grann for. Ja, men maskinene kan ta over, Kevin. Men det blir ikke på hans vakt, for å si det sånn. Her litt av en. Tiesiog noriu daugiau. Solo quiero más. Even if we're living in a mad world, even if there no more gods to pray for. Solo quiero más. Solo quiero más. Even if we're living in a mad world, even if we're standing as the sky falls. Solo quiero más. Solo quiero más. Dolor y alegría, así es.
es la vida. Galen globo de ce petit triste quand dans un vieux fil la douleur crée la musique qui unit sans mot. Solo quiero más, even if we're living in a mad world, even if we're standing in the sky. Ja, det var Litauen, altså faren, han jo helt statue på slutten av videoen her. Faren selvfølgelig at folk begynner å kaste penger etter den på gata i Wien der, og tror han statuemann på jobb. Synger om It's a Mad World. Det jo ikke helt usanne ord fra Sølvmannen her. Nei, men dette holder ikke. Altså, jeg beklager, men hvis man sitter i Litauen og tenker dette vi skal sende i år, så må man tenke, skal vi gjøre det? Eller skal vi droppe det i år, rett og slett? For dette holder ikke. Dette holder ikke. Det umulig. Altså, det ikke en melodi. Det umulig å skjønne hva dette handler om. Han kledd ut som en sånn som man trodde roboter var på 60-tallet. Dette ikke noe KI. Og sånn KI-kritikk, det så utrolig kjedelig. Ja, det Høyre. Nå det Høyre som snakker. Nei, det Høyre. Dette kan alle, uansett hvor du på politiske spekteret. Dette holder ikke. Og hvis denne kommer til finalen, så skal jeg spise hatten min, altså. Oi. Det såpass? Ja, vet du hva, dette synes jeg ja. Men vi kan høre med Sølvmannen i panelet her. For det første, jeg har aldri sett deg med hatt, så det 2 ord. Nei, altså, jeg jo enig da. Og det som provoserer meg mest, og det provoserer meg ganske kraftig, det teksten. Even if there's no more gods to pray for. Man har aldri bedt for en gud, man ber til en gud. Det ikke sånn at gudene står oppe. Hvem det som ber for meg, Altså, dette har det kanskje perspektivet, da? Ja, nei, det bare feil engelsk. Ja, nå det sønnen til Vali her. Ja, det det. Jeg synes det helt fascinerende at det ikke mer Jo, vi jo opptatt. Vi satt og snakket om det gjennom hele låta, at hele den litauiske kringkastingen burde reise til Sundvolden og restarte forholdet sitt til Eurovision, for det her det noe som går liksom alvorlig galt. Jeg liker godt å tenke at jeg har jo åpent sinn, og kan være positiv til litt sånn samfunnskritikk fra Litauen. Viser seg, jeg ikke det. Har lukket sinn. Nei, det her bommer på alle mulige måter det går an å bomme på, tror jeg. Men vokalmessig, tenker dere at han ute å kjøre der? Han synger jo bra. Ja, det vet man jo ikke, håper å si. Dette jo en musikkvideo, så da alt kan jo reddes i studio, ikke sant? Mens Eurovision har jo det nydelige elementet at det uten autotune, og det live. Men dette jeg slenger meg bare på, dette anmassende, enerverende, og så det ikke spennende med sølvfjes. Men vi kan høre Jim, Jim har jo sett han live. Og han leverer. Ja, det da noe. Men han trygg i vokalen sin, også spesielt på de høye notene. Og i refrenget så var det veldig mange som Oi, denne må vi kanskje se opp for. Og med de ordene så går vi tilbake til panelet. Hva får Litauen som sitter spente å se på nå? Av deg i år, Henrik. Jeg beklager, men de får 1 poeng. Ingeborg? Nei, ikke kanskje helt nederst, men jeg strekker meg til 3 poeng. Ja. Fordi du brydde deg om tematikken? Fordi jeg tross alt litt opptatt av hva AI gjør med oss mennesker. Ja. Kevin? 2. Olav? Han får en 5 på grunn av budskapet. Og fordi jeg tror det kommer til å bli ganske fett live. Det sølv. Ja, fra sølv til sølv. Og så skal vi høre med folkejuryen. Niklas, hva gir du til denne sølvmannen? Ja, alltså solo quiero más. Det betyder ju jag vill ha mer, men jag vill ha mindre av det här. Det så jobbigt. Det cast, det 1 poäng alltså. Ja. Henrik nikker anerkjennende. Henrikke, hva tenker du om uttrykket her? Nei, altså den hattespisingen, det kan vi dele, for å si det sånn. Hva det de har prøvd å sette sammen av låt, og jeg synes han kjedelig. Det river meg ikke opp av stolen. Nei. Oi, fy søren, dette her blir overraskende. Dårlig poengscore, men nå kan alt snu, selvfølgelig. Mathias? Nei, den første gangen jeg hørte den her, da tenkte jeg, herregud, så kjedelig.
Men så sendte Niklas en melding her og anbefalte å høre på sangen her med et par glass inne bors. Og så tar jeg med et par glass, da treffer han meg jaggu. Det ble en oppdrag. Den kan drikkes nå. Jim, du som har sett han live, ha med deg det i bagasjen. Hva ender du på? Jeg gleder meg over dette her, fordi nå får vi altså et øyeblikk neste år med hattespising i dette programmet. For jeg er sikker på at denne kommer seg til finale. Jeg synes den har et flott budskap, og Norge har jo forhold til sølvgutter fra før. Kanskje ikke sånn type som vi ser her, men det her er rett og slett en sånn joker. Det er 8 poeng fra meg også. Det er godt mulig at det er hatten til Jim som skal ned på høykant om et års tid. Da. Det blir vond. Men da skal vi oppsummere. Det blir 29 poeng til Litauen fra oss. Og applaus. Da fortsetter vi med fjorårets vertsland Sveits, som i år skal representeres av den halvt italienske Veronica Fusaro. Hun er en singer-songwriter som kommer fra den litt mer alternative popscenen i Sveits. Og akkurat som Smokey gjorde i sin tid, så velger hun å synge om Alice. Hun ønsker med dette å si noe om hvordan kjærlighet fort kan bli til manipulasjon og ikke minst kontroll hvis man ikke passer på. En historie som blir fortalt her med bryllup som kulisse og med rockegitar. Her er Sveits. Alice, your pretty green eyes are magic. My precious prize, I've studied your ways, the way you behave. Can I spill my secrets here? I've been watching you. Now you really, really love me, don't go. Only gonna give it some time. So honey, don't cry. Honey, don't cry. Alice, the light in my life has vanished. Please open your eyes. Why are you turning cold from feather to stone? Baby, don't leave me alone. Ja, utrygghet, sjalusi og kontrollerende kjæreste er tematikken fra Sveits i år. Hvordan opplevde du dette, Ingeborg? Ja, men dette liker jo jeg skikkelig godt. Jeg synes at hun er veldig kul og har veldig scenepersonlighet, og hun er jo en kjempeerfaren artist. Hun har spilt på store festivaler som Glastonbury, hun har varmet opp for Mark Knopfler. Det vet du godt hvem er. Det er sånn Høyre liker å høre på fest. Nei, men hun kan dette med store scener, da. Hun vet hvordan hun skal få med seg publikum. Hun er superstø, hun kommer ikke til å bli nervøs, og jeg tror at hvis de får til det sceneshowet, og det gjør de, fordi han som har laget dette sceneshowet, som heter Henke et eller annet, som har laget Cha-Cha-Cha og Nemo, så store ting. Han kan å lage store ting. Så musikkvideoen tenker jeg kanskje ikke yter denne låta helt rettferdighet, fordi det kommer til å bli så massivt på scenen. Så jeg tror dette er min. Vi sier alltid vi har en sånn dark horse som man skal se litt opp for. Jeg tror folk undervurderer den her. Så det er litt alternativ også. Eller er det? Ja, nei, den er vel ikke alternativ, kanskje. Nei, men jeg føler at du ikke er enig med meg. Ja, men jeg er ikke det. Du er ikke det, nei. Fordi her jeg vet ikke, det blir spennende å se det på scenen, men musikkvideoen vi akkurat nå har sett, på en måte det overrasker meg det du sier da, for at hele på en måte energien er litt flat, synes jeg. Og så er det litt forstyrrende med de den er ekstremt lik Loose Control av Teddy Swims, er den heter. Det forstyrrer meg litt, og så synes jeg den faller litt på refrenget, da.
Ja, men altså, jeg må si liksom Teddy Swims og dun, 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 bap, de der låtene her, de høres jo like ut alle sammen når man begynner med den takten, og det treffer meg så intenst godt. Jeg elsker sånn type låt, noen som bare slår meg på hvert eneste gitarslag. Og så det musikkvideoen, som jeg synes kjempefin. Jeg har vært i et sånt bryllup. Mishandlerbryllup? Jeg har vært i, nei, du vet ikke om det mishandler, men det litt for mye guttastemning på han her, og du vet liksom, dette her, og hun bør ikke si ja. Og jeg har vært i et bryllup der jeg har ønsket at pressen liksom skal si sånn der «Speak now or forever hold your peace». Men det gøy når du sier dette nå, så sitter alle som ser på som har invitert deg i bryllup. Ja. Og lurer på, var det vårt? De vet hvem de Men det traff deg på et eller annet vis, da? Ja, det traff meg ganske godt, og det en kjempegod låt, men det ikke en Eurovision-låt. Det den tredje beste låta i et fantastisk album. Ja, jeg skjønner. Hva mener tredje singeren, liksom? Ja, den som sånn, den drar meg inn i albumet, men så det andre låter på albumet jeg liker best om et halvt år. Men poengmessig, hvor legger du deg der da? Jeg legger meg på en 7. Ja. Kevin? 4. Ingeborg? 8 poeng fra meg. Ja, og så henne. 7. Ja, men det var jo halvgodt det. Folkejuryen, Niklas? Ja, hur ska man se på det här? Alltså, jag tolkar det här som detta någon slags lesbisk olycklig kärlek på något sätt. Att hon sjunger ju till Alice i videon som gifte sig olyckligt med den här psykopaten till man. Ja. Och så i blues-takt går detta också då, va? Och videon hemsk att se på, alltså när han kletar in blötkake eller tårta som man säger i Sverige på kinden henne. Alla står runt och hånler runt. Det hemskt att se. Men det en bra blues tycker jag faktiskt. De kommer gå till final, men det blir en 6er. Ja, nydelig gjennomgang, Niklas. Ja. Henrikke, det opp eller ned for din del? Ja, vi skal litt ned. Jeg synes jo egentlig stemmen hennes veldig fin. Men i litt kjedelig Eurovision-sammenheng, så ja, sånn Mathias? Nok så kjedelig den her. Jeg spørte om rusen hadde gått ut når jeg hørte på. Men så jeg EDM-fan og Stevie Aoki som driver med kakekasting. Så var det litt bløvkaketryn her på slutten av sangen som skal få et par plusspoeng. Det blir 5. Det var det du falt for. 5er, og så Jim helt til slutt. Ja, det litt morsomt at det blir nevnt at det høres ut som en tredje låt fra et album. For det det. Det fra albumet hennes. Så valgte de bare en sang derfra. Men jeg liker særegenheten i stemmen her, og så prøver de å gjøre låten til noe moderne, og som ikke, vi sier at det ikke en Eurovision-låt, men kanskje nettopp det som gjør at den skiller seg ut i mengden. Men den litt midt på 3 for meg, så 6 poeng. Ja, med en 6er så lander Sveits på 47 poeng fra oss denne gang. Og med Sveits unnagjort så det Georgia som står for tur. Og her har 3 tidligere barnestjerner gått sammen og i sving, for nå skal vi til en trio som vant Eurovision Junior i 2008 med låta Bzz. Og etter mange år fra hverandre, ja, men det jo ofte det junior, etter mange år fra hverandre så har de nå slått seg sammen igjen. Sist hadde de sånn bie-vepse-tema, men nå har de droppet de stripte kostymene og beveget seg inn i voksenpoppen, men navnet Biskeby, som betyr vepsene, det har de beholdt, for det jo vanskelig å slutte med et såpass sterkt konsept. Her Georgia. Don't
barnestjerne fra Georgia i år. Var det et hyggelig gjensyn, Olav? Ja, altså jeg så denne musikkvideoen i går sammen med min kone Mari. Og jeg satt der og liksom digget dette. Dette er jo kjempebra. Og så jeg på henne, og hun er lærer. Og da så hun på meg og sa Olav, nå har du fått sensorsjuka. Som er noe lærere har. Det er noen som kjenner seg igjen her. Ja, og det er sensorer kommer til andre skoler, og så skal de bedømme elever, og så blir de bare så revet med av, liksom, av nye, liksom, nye impulser og ny skole, så de bare gir 5-er og 6-er. Og alle er flinke? Ja, ikke, alle er flinke. Du bryr deg ikke lenger, sånn til meg. Dette her er ikke bra nok, men vet du hva, hun tar feil. Dette synes jeg er, men jeg liker ikke øret. Hvis jeg hører på det uten å se på dem, så synes jeg det er råtten fisk. Helt forferdelig å høre på. Det er bråk. Men når jeg ser på dem, så er det fantastisk. Det er magien til trioen! Ja, det er liksom kjempegøy. De danser, det er gøy, og musikken gir mening. Men uten dem, så nei. Men det som er gøy, her er det norsk link for Georgi, som er mann her. Ja. Sammen med de to andre. Georgi har jo faktisk norsk link, fordi han har spilt Chopin i Sandefjord kirke. Nei. Og studert, ved Norges Musikkhøgskole, under Sigurd Slåttebrekk i 2021. Nei, verden er liten. Ja, veldig. Ja, det er rart å tenke på. Så han er jo Og her sitter klassisk vi. skolert type. Ja, men her har kona di rett, dessverre. Altså, dette er ikke bra. Dette er ikke bra, og jeg synes det er rart å si sånn, når jeg ser på det, da liker jeg det. Det er jo i hvert fall rar ting å si. Fordi det er altså, dette er jo barnestjerner, og det er så utstudert, og det er så kynisk hele greia. Og så er den ikke fengende nok heller. Det er liksom Abba Teens bare i Georgia, liksom. Dette holder ikke. Det gjør ikke det. Men dette her er Det er gøy at, Ja, det er gøy rart at du det. blir at på en måte det visuelle som skulle til for at du ble overbevist, det er Og da har vi Olav helt. Ja, det er litt sånn Cartoon Network men det er litt deilig å bare sitte og se på og bare bli overstimulert. Ja, men det er jo ikke bare tøysebevegelser. Jeg er Team Olav her. Jeg synes det er et visuelt veldig sterkt bidrag. Altså helt på ekte. Vi står på en klippe. Jeg synes det er kule bilder, og jeg synes det er, altså, vi snakker jo mest om musikk, men av og til så er det gøy å snakke litt om liksom det hele konseptet rundt låta. Dette synes jeg er konseptuelt sterkt, og jeg synes det er visuelt veldig gøy å se på. 100% enig i at du må ikke finne på å sette på låten. Altså rett i øret, for da er det bare bzz. Altså det er en ganske håpløs låt, men med liksom det visuelle krydderet på toppen, så blir det faktisk ganske gøy. Vi gir poeng til Biskeby. Kevin? 2. Jeg skifter navn til mitt georgiske alias Olav Jeg er villig, og gir det en 7. Ja. På grunn av det visuelle. Ja. Ingeborg? Jeg har også et georgisk alter ego og en stor og brennende drøm om å bli kulturattaché til Georgia fra Norge. Så da blir det 5 poeng fra meg. Henrik? Det blir 2 fra meg, altså. Vil ikke ha det. Nei, vil ikke ha det. Vil ikke ha det. Vi må ha flere stemmer inn her. Niklas? Ja, har man hørt den en gang, okej. Men så hör man den 6 gånger på rad som jag har gjort. Då blir man nästan lite tokig. Alltså, för det är akkurat som du sa det här. Ja, och så det här fram och tillbaka. Va? Många gånger. Alltså, den kommer väl få säkert röster i Östeuropa och så kanske från en vän som har dålig musiksmak. 2 poäng. 2 poeng bare. Hva syns du, Henrike, om disse georgiske barnestjernene? Jeg synes det er veldig gøy at han bare går så fullt ut for den der frem og tilbake. Jeg skulle tro det var det han hadde bidratt mest med i koreografien da. Og så synes jeg er helt enig i det visuelle gjør at du bare synes låten er litt gøy. Så jeg synes han fenger. Jeg håper de kjører danseshow på scenen. Ja, en 6er. Mathias, var dette noe for deg? Ja, første gangen jeg hørte på denne her, da tenkte jeg, yes, endelig kan jeg høre på like skikkelig godt i år. Ja. Så et av min motivasjonslåt i år. Oi!
Holder, Jim? Nei, vet du hva, denne låta her, det er pakka som gjør det. Det er ikke låta i seg selv, for den er ganske generisk og slitsom. Men jeg tror nok kanskje de karer seg til en finale. Og så er den over middels god, så da må det bli 7. Ja, det er litt over middels det. 7 fra Jim. Og 43 poeng sammenlagt til Georgia. Og nå skal vi til et land som i motsetning til Georgia har opplevd seier i Eurovision. Hele 3 ganger. Vi skal til Ukraina. Og artisten Leleka, som mange andre kunstnersjeler, så har hun bosatt seg i Berlin. For det er som de sier, er du utro, så drar du til Paris. Er du kreativ, så drar du til Berlin. Det er jo helt på grensa til vitenskap, de greiene der. Og det er kanskje nettopp Berlin og avstand til hjemlandet som satte i gang låta. Den handler nemlig om hjem, røtter og ikke minst menneskene man er så glad i. Her er Ukraina. Det var Leleka for Ukraina. Her holdt hun faktisk den lengste tonen i årets konkurranse. Over 25 sekunder. Utrolig. Ja, det er utrolig. Gjorde det utrolig inntrykk på deg også, Henrik? Altså, det er jo vanskelig med Ukraina, fordi vi har jo både sympati og heier på dem og håper at det skal gå bra med Ukraina. Men jeg må jo si at de har jo fortjent å komme til finalen hvert år, også etter 2022. Fordi de har levert bra låter. I år så tror jeg også de kommer til finalen, men jeg tror det handler litt mer om sympati enn nødvendigvis at låta det vi skal prøve er så bra. å unngå. Ja, vi skal prøve å unngå det, men det er jo ikke mulig, ikke sant? At ikke det kommer noe stemmer der. Men låta er ikke god nok. Sånn jeg synes den i hvert fall er kjedelig, for å si det rett. Det er kanskje det dårligste utgangspunktet da, når det bare går... Ja, og Ukraina, sånn som du har vært inne på, har levert masse bra. Men i år så er låta dessverre ikke noe jeg hadde heia på hvis de ikke hadde vært i krig, men på grunn av krigen så heier jeg jo litt da. Ja, enig. Ja, men vi skal jo ikke drive og heie på krigen i denne konkurransen. Vi skal vurdere musikken, og dette holder ikke. Nei. Hva sier kona di til dette? Hun sier faktisk noe. Hun er veldig glad i den der hva du kaller blåtonejukkingen til ukrainske bidrag. Fordi de har en sånn måte å synge på som ligger liksom der og vibrerer i noen sånne toner som vi bare sånn, er det falskt eller er det fint? Jeg vet ikke. Kan noen kyndige si det til meg om dette er falskt? Ja, for å se litt på hverandre, og så var det bra, eller var det litt... Det er faktisk utrolig sant det du sier der, fordi der har jeg gjort min største feil i adresseprogrammene, hvor jeg ikke skjønte at det var fint. På det bidraget som er verdens beste bidrag. Det beklager jeg til alle. Det er sånn blåtonejukking da. Men der tok jeg skammelig feil, for det er et av bidragene jeg har hørt
masse på i ettertid. For jeg skjønte at dette jo faktisk dødskult. Nei, men da tar vi en poengrunde til Ukraina. Du kan begynne, Kevin. 2. Olav? 2. Litt opp i falsett der. Var det blåtone? Det var blåtone. Ja. Er det bra eller dårlig poengsum? Jeg vet ikke. 4 poeng. Henrik? Nei, det må bli 5, ja. Ja. Da går vi videre til folkejuryen. Niklas, det minneverdig for din del? Ja, faktiskt. Jag tycker att hon sjunger väldigt bra. Det är väldigt svårt på något sätt. Jag tycker hon är fin. Och jag tycker också kul att de kan arrangera tävling där i krig och skit. Alltså, och skicka ett bidrag. Mittensektionen där, det blir de här röda färgerna och allt det här. Där känns det nästan som det är ett rop om hjälp. Alltså, nu förstår inte vad han sjunger där, för det är ju på ukrainska där i mitten, va? Tänker jag. Och så den här långa tonen då. 25 sekunder. Men så jädra snyggt arrangerat. Det stryket där, det bara växer upp bakom där då. Nej, jag tycker faktiskt den är väldigt, väldigt vacker. Får en 8 av mig. Ja, bra. Du nikker, Henrikke. Er det fordi du er enig, eller... Nei, der går det andre veien. Nja, altså det eneste jeg synes er imponerende er den tonen hun holder sjukt lenge og hvor høyt hun går. Det er stilig, men resten av sangen er sann så som så. Så 3 poeng. 3 poeng. Mathias, er dette en låt som du setter på hjemme? Ta med deg til Lom? Nei, det er ikke det altså. Dette er stufflig. Jeg forbytter Ukraina med Go Away og Frumvortex og skal ha litt mer liv. Men det er bra med moderering på flukten, så ja, får et par ekstra poeng. Ja, litt opp. En 4, og Jim helt til slutt. Jeg synes at det de får til her er å skape et sånn sobert øyeblikk. Men jeg synes det er litt svagt fra Ukraina, for vi er så vant med at de leverer bedre. Kvalitet på stemmen, teksten er også fin når man går inn i hva den handler om og sånn. Men det skal de overraske oss og ikke kvalifisere oss? Altså, det ville vært sjokkerende. Hvis jeg hadde bestemt, så hadde kvalifisert seg ikke. Derfor er det 3, ja. Ukraina, det har aldri vel vært så lave poengsum herfra til Ukraina noensinne. Så da ble det sånn i år. 31 poeng sammenlagt. Nå prøver jeg å skjule min begeistring, for da er det endelig Danmarks tur, som virkelig har en ny vår i Eurovision. For etter flere år med svake resultater, så er de nå høyt opp på oddsen, takket være en mann, nemlig Søren Torpegård Lund. Og rent sånn navnmessig så høres han mer ut som en mellomleder i offentlig etat med nøkkelkort og innesko, men som du snart skal få se, så er han ganske langt unna 9-4. Og nå skal han ta oss med inn i den lidenskapen som kan oppstå på en klubb sånn cirka rett før vi går hjem. Her er Danmark. Min krop den skriger, kan du høre den? Jeg burde sige nej, sagde det var sidste gang, men du har mig. Ja, du har mig. Du er så syrlig, du smelter på min tunge, helt ustyrlig. Jeg er så freaking dum, men du har mig. Du har mig. Kys mig, tag mit hjerte, knus det igen. Men please sig den her aften aldrig igen, for vi går hjem. Tag mit hjerte, knus det igen. Jeg ved hvad det vil, og lad det bestå. Glemmer at vi vågner og fortryder igen. Før vi går, før vi går, før vi går. Vi lader natten stå i flammer og glemmer os selv. Holder om i natten til vi brænder igen. Glemmer at vi vågner og fortryder igen. Før vi går, før vi går, før vi går, før vi går hjem. Altså, fy søren, Søren!
Det ble så økt puls til Danmark herfra. Det var veldig fascinerende å se på hva som skjedde med rommet her nå. Kevin, du kan begynne, for du var absolutt delaktig. Ja, altså dette, jeg kan med hånden på hjertet si at jeg har ikke følt dette som jeg sitter og føler på nå, siden Måneskin. Oi. Det er ikke ett parti, ikke ett sekund som ikke fungerer. Det er ikke ett sekund. Det her er en artist som eier hele låta. Han eier det i stemmen sin, i kroppen. Jeg tror på alt han gjør. Vokalen, den er så vanskelig å synge, for han skal ligge mykt i begynnelsen, gå mellom hodeklang og brystklang, og så kommer det på slutten, trøkker til. Han eier Eurovision. Dette er vinneren i år. Men altså, for et talent denne fyren er. Altså, jeg har ikke kjent det sånn inni meg siden Egil på ungdomsklubben i 1986. Altså, og jeg er ikke sikker på om Søren ville klina med meg en gang, men dette er helt vilt. Det gjør så sterkt inntrykk. Og så, jeg bare sier det rett ut, det er så sexy. Men langt innenfor. Altså, litt som Måneskin da. Det er naturlig å dra den parallellen, for da var vi også helt i svime etter det nummeret. Ja. Men dette er en sterkere låt. På alle måter. Og det er sånn Eurovision-sexy som bare er sexy for mamma hjemme på over 80, for deg, for meg, for alle seerne. Altså, du blir jo helt yr. Og så har det litt så er det litt mørke der. Ja, men det er jo det som er så sexy! Ja, men du vil jo aldri kline med han som har sex i alle fag. Du vil jo kline med han som er dårlige nyheter og driver og henger og smugrøyker ned ved garderoben. Altså, det er jo Søren! Han er helt magisk. Men ikke sant, han har skuespillerutdannelse, drevet med musikal, også prøvd seg tidligere for Danmark, og var nå på 3. plass på bettingen, tror jeg det var, til å gå av med seieren. Og så skjer denne magien på scenen. Tror du på seier for Danmark i år? Ja, vet du hva? Jeg er enig med Kevin. Jeg tror dette programmet neste år heter Adresse København. For dette kommer til å gjøre det så bra. Og jeg må bare si, jeg synes også det er så deilig at Danmark... Jeg vet! Alle elsker Danmark. Og så kommer de på Eurovision, og så er det veldig skuffende hver gang. Nå er det... Og etter mange år så er det helt nopitet. Ja. Olav, kjenner du på den energien som vi tydeligvis har her nå? Jeg ble tenkt 3. plass på betting. Er det en 3. plass? Jeg skal ta ut alle sparepengene til barna og sette på det, og så skal jeg bli med til København neste år. Fordi dette kommer nok til å vinne. Dette her er kanonbra. Og så har de til og med en sånn nydelig liten Loreen-hyllest oppi der. Med sånn lyden. Det der tivoli-røret som bare... Og jeg elsker det. Og den blir bedre og bedre og bedre for hver gang jeg hører det. Så sitter jeg ved siden av Kevin og bare... Det oser sånn seksuell spenning fra her nå. Og jeg kjenner det. Og så er det jo på dansk. De lurte på om de skulle gå over til engelsk. Nei. Kanskje for resten av Europa. Ja. Nå høres jo dansk plutselig sexy ut. De har jo aldri klart å få dansken til å høres sexy ut på den måten her. Nei, og med dette nummeret så lurer jeg på, burde vi gjøre vår sang om til dansk? Altså, det er det mest... Og det hadde vært gøy hvis den het yeah. Men Kevin, det ante meg jo at du kom til å like dette bidraget. Bare fordi jeg er homo? Nei, for han er sexy for alle. Men derfor har jeg en liten overraskelse til deg. Se på dette. Hej Kevin, jeg står lige her i lufthavnen i Wien, og jeg vil bare lige sende en hilsen til dig, fordi jeg hører, at du godt kan lide min sang, og det gør mig helt vildt glad, at den kan varme sådan en kold nordmand op som dig. Og så tænker jeg da bare, at vi skal mødes på en natklub i Oslo eller i København, og så skal vi ud og gøre dansegulvet usikkert, før vi går hjem. Ha' det virkelig dejligt. Vi ses. Du er invitert med på klubb, Kevin. Jeg ble faktisk litt rørt. Du ser litt redd ut også. Ja, men nei, jeg vet ikke om han vet hva han betyr. Men kan jeg bare si, ikke for å være den sjalu eksen her nå, men
Han var ikke så mørk og mystisk i avgangshallen på Wien. På flyplassen i Ikke Wien. snakk om en mann. Han ser helt ut som en som kona mi ville vært utro med. Og jeg ble sjalu når jeg ser det. Han ser smart ut også. Herlighet, Han ser ut så som han har fått fantastisk. 6 i alle fag og regelfag i hjørnet. Nå er jeg så puls på dine vegne, og på vegne av programmet, og vi har hørt Danmark. Men med den lille hilsen på tampen, så kan du begynne å gi poenget til Danmark, Kevin. Det blir vanskelig. Ja. Nei. 12! Olav? Jeg føler meg nesten slem med å gi 10, men jeg gir 10. Ingeborg? 12 poeng, ja. Og Henrik? 12 poeng. Ja, det ble jo voldsom stemning for dette bidraget her oppe. I folkejuryen, Niklas, hva skjedde der? Det skjedde mye. Jeg ble nesten litt rørt ved første anslaget, for det her så förbannat bra. Alltså, knos mig och kyss mig och knos mig och allt det här. Alltså det är så vackert som man dör. Där. Och så är det sexigt i tillägg. Ja, det är så bra. Det blir 12 poäng för mig! Henrikke, nå satser vi på at det blir høyt fra deg også, da. Ja, altså den sexual tension kjenner jeg helt bort hit, og kjenner den gjennom skjermen. Første gang jeg så dette bidraget, så tenkte jeg, nei, ikke på dansk, fordi at jeg fikk sånn flashback til «Læs øverst på hinnen». Ja, det må vi ikke få. Men så bare ble du jo sugd inn i den låten, og han synger så bra, og showet på scenen, og så kommer det der dance breaket da. Halleluja! 12. Nydelig. Mathias, er dette en ny vår for danskene, som jeg hevder her? Absolutt. Den er kolossal. Denne kommer til å vinne. Yay! Det er så gøy. For jeg skal egentlig være litt objektiv. Jeg greier ikke. Ja. Jim? Ja, jeg synes den faktisk er vanskelig å snakke om, fordi jeg blir så rørt av å se danskene levere det her. Jeg synes det er så godt og profesjonelt til fingerspissene. Altså, det er en it-faktor der som er umulig å beskrive, og den er vanskelig, denne låta. Det er ikke noe enkel oppgave for Søren å gå ut og gjøre det han gjør. Og det kommer så gjennom skjermen. Jeg har lyst til å reise meg og gi han 12 poeng. Ja. Det er det verdt. Kan jeg gi 12 jeg også? Jeg vet du hva? Nei, gi det! Ja, jeg har lyst til å gi 12. Selvfølgelig vil jeg gjøre det. Drit i sensorsjuka, altså. Dette er god takker. Ja, det er nydelig, og da blir det altså takket være deg nå på tampen. Full pott og 96 poeng til Danmark! Det er ikke mulig å slå! Det er fortjent. Ok. Nå skal vi til siste land, som er Malta, eller Malta, som du sier, Ingeborg. For jeg vet at du elsker Malta, men kanskje du også får følelser for årets artist, som heter Aiden. Og han har prøvd å komme seg til Eurovision 4 ganger før, men nå ble det altså full klaff med låta Bella. Og om det er full klaff i kjærlighetslivet derimot, det er litt mer usikkert, men det blir jo fine låter av det da. For nå skal vi inn i musikk som handler om lengsel og komplisert kjærlighet. Her er Malta. Hello, my friend. Is it the end? I don't recall the time you said goodbye. Hello, my friend. I'm feeling blue. I gave it all, you took me by surprise. What if the world's aligned again, right by the summer sky, my friend? I hope you know it's fun to love again. And if you're feeling cold tonight, I'll meet you here. Now don't be shy. Que bella, you know nothing is there now. I'll keep holding on to you. After all of this time, it's you and only you. Miskin med noe party, miskin med noe wake. I rubat til bataljen, Jan Lavalet. Og kløftene pulseres, et innhås
liknende steder. I'll keep holding on to you after all of this time it's you and only Ja, det var Malta, også Bart, som vår Jonas Lov, ikke sant? Får jo konkurranse på fjærprakt, eller ikke fjær da, hårprakt på overleppet. Ble du amorøs av dette, Ingeborg? Ja, blir ikke uamorøs av en smørsanger med Bart, ja, så det, men det er et menn der? Det er jo et menn der. Malta har jo en tendens til å sende liksom James Bond-aktige låter når de sender ballader. Jeg synes denne også høres ut som et ønske om å være en Bond-låt, men ikke når helt opp. Jeg kan bare uttale at jeg kommer ikke til å si noe mer om andre land, for jeg er ikke lenger objektiv, for jeg er en taken menn. Efter at jeg så blev et par, så kan jeg ikke være med. Det synes jeg er riktig. Jeg synes det er låten er ikke dårlig eller noe sånt, men jeg sliter veldig med en ting, og det er et parti hvor han sier Bella, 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 Bella. Sånne repetitive ord, det blir litt vanskelig for meg. Ok, jeg er ferdig. Jeg liker den her godt, jeg. Men det er fint. Ja, altså, jeg synes det er en kjempefin låt. Jeg var på vei hjem etter å ha tatt noen øl med noen kompiser her for noen dager siden, og gikk da i nydelig vær. Det var solnedgang, det var liksom perfekt lys, og når jeg er der og går hjem, så kan god musikk gjøre fantastiske ting med kroppen min. Altså. Det er magisk. Da er det bare, jeg blir så grepet av musikken, men han når aldri klimaks, liksom. Det er sånn, han er nesten der. Nå kommer jeg, han er verdens... Nei, Gud. Det var ikke meningen. Men ja, det er noe med liksom selve, jeg skal bruke et annet ord, klimaks da i låtene. Noe annet. Den topper seg ikke på en måte. Nei, men det er en tuslelåt. Ja, at man skal ikke noe sted, man bare går litt rundt og på brostein og at det er fint vær. Jo, men altså, jeg gjorde en liten sving på gatelykt. Litt oppe der. Ja, men det gjør jeg når jeg er liksom i form. En liten sving, og så liksom skal den virkelig ta av, men så gjør den ikke det. Den bare Bella, Bella, Bella ned. Og da blir jeg så skuffet, fordi jeg forventer et skikkelig crescendo. Crescendo kommer, men det er det eneste som kommer. Har dere noe mer å tilføye etter denne lille runden fra Olav? Etter Olav så ble det liksom, alt mitt virket så tamt. Ja, men det er ikke liksom, fordi med Danmark så er det liksom, hvorfor han er så sexy, hvorfor han er sexy. Dette er jo akkurat det motsatte. Han prøver å være kjekk og charmerende, og så er det bare litt kjedelig. Og så skjønner jeg ikke, for det høres ut som han er fra Italia. Men han er fra Malta, han synger Bella, Bella. Det er ikke Malta. Sier man det på Malta? Ja, men sier man ikke det på Malta da? Man kan nok si Bella, Bella. Jeg har jo vært på Malta mange ganger. Ja, du har det. Er ikke det som man sier, at du kan si baby da? Jo, er det det? Baby. Ja. Er det det? Er det det? Skal jeg begynne å si Nå ble det baby? sånn 50 år gammel onkel her. Ja. Bella, Bella, Bella hele tiden. Det er ikke hva det skal bety. Jeg skjønner ikke noe av dette greiene her. Nei, 0 poeng for meg. Nei, jeg synes bare det var litt kjedelig da. Ja. Men gi poeng til, det er det siste poenget du skal gi i kveld. Det skal ikke bety noe det, men det er greit å minne om det. Jeg synes han kan få 4. Ja. Ingeborg? 7. Oi. Ja. Kevin? Jeg vil give point på dansk, sånn at Søren forstår, hva jeg sier. Jeg gir 2 poeng. 2. Så tilfelle han ikke forstår din dansk, så gjør du sånn. Det er veldig smart. Olav? Nei, altså, den traff meg på et helt fantastisk sted, og den turen ned fra Aske stasjon, den kan ingen ta fra oss, så det blir en 4 fra meg. Selv uten klimaks, så ble det det. Uten klimaks. Ja, hva sier du, Niklas, romantiker fra Malta? Ja. Har ni tänkt att intron är ju som The Godfather? La da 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 da. Kunde man ju fortsätta här nästan. Och så är det, det är någonting som berör mig här faktiskt. Det är lite så här Medelhavet, vet, så här sandfärgade hus. Det kan vara Valletta, det kan vara
kanske mest för min del Palma, för där är jag ganska mycket. Och man går hem efter en lång middag, druckit massa rosé. Kanske jag går armkrok med min man Svempa eller min bästa väninna Åsa kanske. Du vet, man håller här och så hör man en liten röst som sjunger om oss där och Bella, Bella, Bella. Sånt kommer vi lite igång på alltså. Jag gör det. Jag hade faktiskt tänkt att ge 12, men jag ångrar mig. Den får en 10 faktiskt. Så bra var det. Du tar en Olav. Det blir en 10. Ja. Henrikke, for siste gang i kveld så skal du gi poeng nå til Malta. Ja. Altså, jeg er helt enig, det er jo knekken å gi poeng etter Danmark. Men jeg hadde litt sånn lignende opplevelse som Olav egentlig, at første gang jeg hørte denne, satt jeg på flyet hjem til Bergen, og ble liksom dratt inn i en sånn der eventyrverden. Det føltes litt sånn Disney-aktig, og han skilte seg så voldsomt ut fra mye av det annet jeg hadde hørt på. Så jeg ble litt forelsket, jeg. 7 poeng. Ja, topp. Det blir han glad for. Mathias, hva gir du til Malta? Nei, jeg blir rett og slett deprimert denne her. Jeg vil gjerne stå og danse til Georgia. Den blir i hvert fall som heter Lom, men jeg legger natt for i Mjøsbrue. Du legger det igjen, rett og slett. Ja, det gjør det. Ja, det var knallhardt. Jim, litt opp skal vi vel, eller? Ja, for dette en mann etter min smak. Nei, men låta, det er den vi skal snakke om. Du var så godt i gang før du tok deg i det. Ja, nei, men den er god fordi den kombinerer noen ting her. Det er, litt sånn, det er noe italiensk, noe Cinema Paradiso-aktig over det, som jeg setter pris på. Og så synes jeg han leverer ganske godt vokalt. Jeg synes det tar litt lang tid før låta er skikkelig i gang. Og så er jeg enig med at den mangler det der skikkelige avslutningen. Den er god, den her, og jeg kommer nok til å ta meg en tur til Malta. 8. Ja, en 8 helt til slutt, og sammenlagt så blir det 49 poeng til Malta. Det må jeg si, for en økt dette har vært. Kevin er sliten, og da har vi vært gjennom 7 av bidragene i årets konkurranse, og nå skal vi avsløre resultatet og se hvilken låt som fikk mest poeng i kveld. Ja, det er veldig spennende. Her ser vi lista. Vi kan jo begynne nederst med Litauen. Ikke veldig overraskende etter feedbacken der, med 29 poeng. Og så har vi Malta og Belgia, og helt i toppen, med full pott fra både folkejury og panelet her. Gratulerer, Danmark! Hvis vi får det som vi vil, så vinner denne Eurovision Song Contest. Takk til alle som har vært her, og til dere som har sett på. Men vi er jo ikke ferdige. Vi fortsetter med flere låter neste uke, så det er ingen grunn til å legge andre planer. Håper vi ses igjen da. God kveld videre. Ha det!